forsvinner. Og du? Begå synd. Da må jeg skylle håret mitt. Du vil være stolt og beskytte deg fra skam. Da må jeg oppføre meg ordentlig. Du vil bevise at du er omtenksom og ansvarsfull. Da må jeg sitte hjemme da, og får ikke lov til å jobbe. Du vil bli godt seksuelt tilfredsstilt. Da må jeg være pen nok, men usynlig for andre. Så hvis du vil noe, da må jeg gjøre det. Jeg er ikke helt sikker hvem du egentlig er. Er du en mann? Er du kultur? Tradisjon? Er du religion? Eller kanskje du er en annen kvinne, akkurat som meg? Jeg vet ikke. Men jeg vet hvem jeg selv er. Jeg vet også at jeg lider. Jeg lider av gjennom mange år å ikke bli forstått, av å bli trakassert og urettferdig behandlet. Og du ser det ikke. Eller kanskje du ser, men du bryr deg vel ikke. Jeg antar at du kanskje synes at jeg er et offer. At jeg fortjener å ikke ha det bedre. Fordi sånn må det bare være. Ja, du har rett. Man går inn i en offerrolle. Det blir jo vanskeligere og vanskeligere å hente seg ut fra den onde sirkelen. Jo eldre du blir, jo svekket blir jeg. Jeg vil være en stemme for mange av mine døtre, søstre og venninner i dag. De som er en del av meg. De som gir liv til den kvinnelige sjelen. De som har arvet det vonde gjennom historien. De som har lært seg å være fornøyd med det som du bestemmer for dem. Se. Se på hendene dine. De bærer mange jenters og kvinners strev og sår. Hvordan klarer jeg å stå imot og ikke la det skje lenger? Hvis du er såpass sterk og overgripende som en kultur, hvis du finnes levende i samfunnets hjerte og hjerne, det er mye som skjer under den blå himmelen og mellom oss. Jeg kritiserer ikke deg. I hvert fall ikke bare deg. Jeg vil gjerne spørre flere av søstrene mine som taper kampen mot urettferdighet, vold og dårlige handlinger. Sårbare jenter som tror at de ikke kan og ikke vet heller. De vil stadig bekymre seg over konsekvensene hvis de setter i gang en forandring. De kan bli livredde dersom de blir forlatt. Og da tror de at livene deres blir helt tomme og meningsløse,
fordi de våget å stå imot det uriktige. Hva blir resultatet? Ja, de blir blinde av det gale som skjer rundt dem, og konstant utsetter dem for fare. De sårbare, de trenger hjelp og bevisstgjøring. Men jeg vet det, for du vet best hvordan de blir sårbare. Når en godt voksen mann tillater seg å gifte seg med en liten jente, da er det du som jubler høyest. Noen familier ønsker seg en gutt i stedet for en jente, fordi hun kommer til å bli behandlet annerledes enn han. Likevel er det hun som må ta vare på sine gamle foreldre etter hvert. Du sitter da på taket og ser og ler. Når jenter eller kvinner blir bestialsk omskåret, later du som du sover. Men du vet vel at der og da eksploderer det i jentas psyke. Ikke sant? Når en far eller bror utøver skambånd og dreper datteren eller søsteren sin fordi hun selv har funnet kjærligheten sin, var hele scenarioet skrevet av deg. Når kvinner skiller seg fra menn, taper de automatisk foreldreretten til sine egne barn. Du må skrive om det på vedtaket. Ser du hvordan de blir sårbare? Du skaper sårbarheten. En del av dem blir igjen i sårbarheten, strever resten av livet. Andre tar ansvar og klarer å endre livet sitt. Det er naturlig at folk, både menn og kvinner, reagerer på det vonde på forskjellige måter. Men hvorfor blir kvinner mer forfulgt av deg enn gutter blir? Jeg kjenner på det indre ubehaget som består av raseri, frustrasjon, skam, misunnelse, sorg, tristhet. Tror du at jeg kommer til å takle det lenge uten å bryte sammen? Nei. Det tror jeg ikke. Jeg har møtt flinke, ressurssterke kvinner. De som beskytter meg og gir håp. Heldigvis skal jeg fortsatt møte mange superhelter som mestrer sin krevende jobb fullt ut, er en flott mor og en herlig partner i tillegg. Det varmer hjertet. Forresten, visste du at en av jentene mine som ble ekstremt traumatisert og preget av deg tidligere, ble tildelt Nobelprisen i fjor? Noen av disse blomsterfrøene vil blomstre ut og fordømme deg. De helbreder en del av mine følelsesmessige sår i hvert fall. Jeg vil bare se deg i øynene og si at jeg, kvinnen, er her. Bevisst. Bestemt.